I dette tipset skal du få se hvordan du tar lydopptak av Teams-møter. Med denne tøffe nyheten får du både referat og lydopptak av Teams-møtet ditt. Så ikke gå glipp av denne, følg med! Hei og velkommen til et nytt fredagstips. I dette tipset skal du få se hvordan du aktiverer lydopptak av Teams-møtet ditt. Tidligere tok Teams bare opptak av skjerm og video av alle deltakerne. Med denne nyheten i Teams kan du nå velge mellom å ta opptak med video eller bare lydopptak. I tillegg vil Teams transkribere møtet, slik at du får et flott referat helt automatisk. Som alltid er det enkelt å få til selv. Det tar bare noen få klikk. Bare se her. Du kan begynne med å starte opp Teams slik som dette. Her kan du klikke deg rett inn i kalendermodus og opprette et nytt møte. Men før vi lager opptak, så ta deg gjerne noen sekunder til å abonnere på YouTube-kanalen vår. Her får du ferske nyheter og tips hver eneste uke. Her ser du møtet mitt ligger klart i kalenderen min. Alt du trenger å gjøre nå er å starte møtet slik som dette. Hei, her er jeg. Nå gjenstår det bare å starte opptaket, så er du i gang. Du kan begynne med å klikke her på de 3 prikkene øverst på menyen i Teams. Deretter velger du ta opp og transkriber. Klikk start innspillingen på den lille menyen som dukker opp på siden. Ja, nå er du nesten i mål. Nå kommer den viktige delen, så følg godt med. Inne i opptak- og transkripsjonsmenyen klikker du først her på flere alternativer. Deretter velger du bare lyd, slik som dette. Som du ser er standardvalget video og lyd, så du må spesifikt velge lyd dersom du bare ønsker lydopptak. Avslutt her nede med bekreft når du er klar. Gratulerer! Du er nå satt på lydopptak av Teams-møtet ditt. Som du ser på skjermen sier Teams klart ifra at opptaket er startet. Husk bare på at du har informert alle i møtet om at du har startet lydopptak. Smart, ikke sant? Det var alt vi hadde for i dag. Takk for at du så på. Likte du tipset og vil se flere tips fra oss, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Eller følg bloggen vår, vi kommer med ferske nyheter og tips hver eneste uke. Vi ses i en annen video.